Men så er det å se ned, det jeg. Du får en sånn her, du får en sånn greie I kroppen som sier jump, do it. Han prøv. Han rød. Skal du ikke prøve? Han rød her sier det, så han andre sier no, no, don't. Ikke gjør det. Ikke hør på han. Snakker en kjipe dialekt han. Han andre snakker jo engelsk. Amerikansk. Just fucking do it. Just do it, damn it. Do it. Who's your daddy? Daddy is cool. Fucking hell.